her har vi noe vi veldig kry av å vise deg. Dette et originalverk, må jeg nesten få lov å si. Vår storsjef Lord Baden-Powell. Han var veldig flink til å tegne og til å male, og han har her en skisseblokk som han laget i 1912, og da var han på reise rundt i Norge. Så det utrolig fine bilder her, og det laget av hans egen hånd. Og vi veldig redde for dette her, så vi regner som et spesielt morsom gjenstand å ha. Så vi oppbevarer den faktisk i safe, og tar den frem når vi skal vise den frem til noen, men den ligger ikke åpen til at noen får bla i den. Innover her så har vi magasinet vårt, hvor alle gjenstander som registrert ligger, med et registreringsnummer og hyllenummer, slik at vi finner tingene vi søker etter. Noe står fast i utstillingen over lengre tid, og blir ikke byttet på så ofte, mens noe skiftes ut hvert år for å skape litt variasjon. Og det vi synes veldig morsomt, å få speidergrupper hit. Også voksne, både speidergrupper og gildegrupper, og speidere eller voksne mennesker som har vært speidere før. At de kommer tilbake hit og finner ungdomstiden sin her, det kjempemorsomt. Det også veldig viktig at speiderne kommer inn her og ser at dette noe som også gjelder de voksne. At det ikke bare en barneorganisasjon, men at de en del av et stort verdensoppspennende barne-, ungdoms- og voksent arbeid. Det synes jeg veldig viktig for oss å prøve å synliggjøre her på museet.